God kveld, alle sammen. Det flott å se dere. Jeg heter Sveinung, og jeg sitter på Stortinget bak her for Sogn og Fjordane Venstre. Og i Sogn og Fjordane, i mitt fylke, der det ganske mange pelsdyrgårder. Og jeg kjenner flere av de som driver pelsdyrgård. Og jeg liker mange av de som gjør det. Og derfor så har jeg forsøkt å forstå. Og jeg har vært på besøk på pelsdyrgård. Og gått langs bura og fått forklart at her følger en reglene og at ting i orden. Og de gjorde det. Og så spør de meg da, så ikke det her greit? Og jeg har jo veldig lyst til å svare ja, fordi det betyr mye for deg, det jobben deres. Men svaret mitt er nei, det ikke greit. Det ikke greit av den enkle grunn at når jeg ser på minken som springer inn i veggen i det knøttvesle nettingburet, når jeg ser på reven som gjemmer seg i hjørnet og ser redd tilbake, da tenker jeg at det handler bare om én ting. Det handler om at ville dyr hører ikke hjemme i små bur. Og problemet her, det ikke den enkelte pelsdyrbonden. Problemet her ikke regelverket som ikke strengt nok. Problemet Høyre-FRP-regjeringen, det Senterpartiet, og det Kristelig Folkeparti, og det andre som holder en vernende hand over en næring som lever på låntid, og som bør avvikles, og som bør avvikles nå. Og skal vi få til det? Og det mulig å få til. Så trenger vi alle dere. At dere møter opp her betyr mye. At dere maser på dere politikere fra dere parti, om det meg eller andre, om at nå må dere handle, det det som betyr aller, aller mest. Jeg tror vi skal få det til. Jeg optimist. Men da trenger dyra enda flere som står enda hardere på for deres rettigheter. Det handler om hva vi som samfunn ønsker å være. Ønsker vi å være et samfunn der vi putter ville dyr i små bur, eller ønsker vi å være et samfunn som prioriterer dyrevelferd? Jeg og Venstre sier at dyrevelferden går foran, og denne kampen, den skal vi vinne. Takk! Dyrevenner, så vi samlet her igjen. Og det en fin tradisjon å gå i tog her hvert eneste år. Men det en tradisjon jeg gjerne skulle klart meg uten. For selv om det varmer å se at så mange trosser kullen og går ut for å protestere mot en umoralsk næring som pelsdyrnæringa, så det ikke målet å gå her hvert eneste år. Målet å legge ned pelsdyrnæringa en gang for alle. For i likhet med oss mennesker så har dyr behov for å bevege seg fritt og utfolde seg. Likevel det noen som trosser dette og utsetter dyr for unødig lidelse. Og vi som har en stemme, vi har et ekstra ansvar for å ta vare på de som ikke kan stå opp for seg selv. Og hvordan vi behandler de som ikke har sin egen stemme, det sier mye om oss som samfunn. Pelsdyrnæringa i sin natur ikke forenlig med god dyrevelferd. En næring hvor vi holder ville dyr i bur, hvor de ikke får tilfredsstilt sine grunnleggende behov, en næring som ikke har livets rett. Og nå det viktigere enn noen gang at vi står samlet foran Stortinget. For regjeringen har lagt fram en stortingsmelding om pelsdyrnæringen. Dessverre legger de opp til at pelsdyrnæringen skal få fortsette. Men dyrevenner, nå har vi sjansen. Myndigheter, aktivister har vist oss bilder gang etter gang av dyr med lidelser, med sår, rifter og bitemerker. I seg selv de avsløringene nok til at pelsdyrnæringen skal legges ned. Likevel det viktigste argumentet for at pelsdyrnæringen må avvikles den lidelsen vi ikke nødvendigvis ser i form av sår, men at dyra må leve et liv som ikke i tråd med sine grunnleggende behov. Jeg mener politikere skal lytte til kunnskap og faginstanser som Veterinærforeningen, Mattilsynet, Veterinærinstituttet og Rådet for dyretikk sier tydelig fra. Dyrevelferden i pelsdyrnæringen holder ikke. Nå må vi stå sammen og be Stortinget å si tydelig ifra
Tiden inne. Legg ned pelsdyrnæringa. Tusen takk. Kjære alle sammen, som sagt, mitt navn Marte Solberg, og jeg kommer fra Fremskrittspartiets ungdom. Jeg synes det inspirerende å se at det så mange som har møtt opp her i dag for å jobbe for en bedre dyrevelferd. Dyrene våre har ikke en egen stemme, og derfor det helt nødvendig at vi som mennesker arbeider for deres rettigheter og interesser. Og jeg kjempestolt av at Fremskrittspartiet har nå fått i gang et dyrepoliti i både Trøndelag og Rogaland, og jeg kan garantere dere at vi ikke kommer til å gi oss før vi har fått på plass dette over hele landet. Fremskrittspartiet arbeider også for strengere straffer for dyremishandling, og vi mener det dramatisk når både Dyrevernalliansen og NHO kan dokumentere at dyremishandling ofte straffes med bøter, når den faktiske strafferammen 3 år. Dette ikke godt nok. ØFRP klare på at dyrene har også rettigheter og et rettsvern. Pelsdyrnæringen har fått mye kritikk for manglende dyrevelferd. Det viktig at regjeringen nå foreslår skjerpende tiltak i den nye stortingsmeldingen. Forbud mot å holde mink i grupper, bruk av aktivitetsobjekt, stimulering av fôring er noen av tiltakene som regjeringen har foreslått for å bedre forholdene til pelsdyrnæringen. For meg er det en viktig forutsetning at pelsdyrnæringen i fangenskap får en tilværelse i tråd med veterinærfaglige råd og anbefalinger. Og FBU vil jobbe for at Fremskrittspartiet skal programfeste disse kravene. Disse type kravene vil medføre en revolusjon i dyrevelferden. Og jeg skal love dere at det mange i Fremskrittspartiet og FBU som jobber for å sikre rettighetene til pelsdyrene. Takk for meg. Kjære dyrevenner. Noen sier at vi kan avle pels samtidig som dyrene kan ha det bra. De sier at folk trenger klær, og de sier at dette er viktige arbeidsplasser. Til det vil jeg bare si, å kom igjen nå. At dyrene har det bra, det er gang på gang blitt påvist lovbrudd som helt uakseptable. Og det kommer ikke til å ta slutt jo mindre vi ikke tar harde grep. At folk trenger klær. Ja, Norge er ikke akkurat verdens varmeste land, sånn temperaturmessig. Men til alle som tror pels er løsningen, så kan jeg anbefale plenty andre alternative løsninger. Og at dette er viktige arbeidsplasser, sier jeg bare én gang, folkens. Sølvrev er ikke den nye olja. Media og Mattilsynets kontroller viser at det skjer brudd på brudd, og det er helt uakseptabelt. Helt uforenlig med god dyrevelferd. Vi må ha en styrt avvikling av hele pelsdyrnæringa. Derfor vil Arbeiderpartiet legge til rette for omstillinga til ny landbruksvirksomhet, og en gang for alle sørge for tomme bur og dyr i frihet. Vi hadde håpet at regjeringen ville legge fram en plan for styrt avvikling og med konkrete tiltak for næringen. I stedet tror de problemet kan løses om man innfører krav til litt bedre inneplass og litt bedre fôr. Det regjeringen nå har lagt fram, og det der er bare quick fix som forlenger livsløpet til en næring som vi alle innerst inne vet må avvikles. For Arbeiderpartiet blir det viktig å sikre aktørene i næringen forutsigbarhet i avviklingsperioden, og aller viktigst blir det å sikre dyrene en fremtid uten lidelse. Pelsdyrnæringen i Norge er blitt debattert kjempelenge, og for 5 år siden sto jeg her som leder av FI Oslo, og jeg håper dette her er min siste appell. Tusen takk. Kjære alle sammen, over hele landet i dag går folk i fakkeltog mot pels. Ikke på første gang, men i fakkeltog vi har gått i år etter år etter år. Og etter hvert skulle man kanskje forvente at vi hadde politikere i Norge som var villige til å lytte. Som var villige til å se bildene av hva som faktisk skjer. Som var villige til å forholde seg til realitetene.
Vi trenger å avvikle den norske pelsdyrnæringen, og vi trenger å gjøre det nå. Det holder ikke at regjeringen foreslår skjerpede krav når vi gang på gang ser regelbrudd. Det holder ikke at regjeringen foreslår bedre vilkår når vi gang på gang ser tilstandene på norske pelsdyrfarmer. Det holder ikke, for det blir ikke bedre. Vi i AUF, vi har kjempet for at Arbeiderpartiet skal lytte, både på landsmøtet deres i 2011 og i 2013. Og sammen med dere så fikk vi Arbeiderpartiet til å gå med på å avvikle norsk pelsdyroppdrett. Og uten dere så hadde det heller ikke gått. Men det holder ikke å ta kampen kun i Norge, når vi vet at forholdene i resten av verden ikke akkurat er noe særlig bedre. Vi i AUF vil ha et forbud mot import av pels, og vi vil slåss for en global avvikling av pelsdyrfarmer, sånn at vi kan få slutt på dette dyreplageriet en gang for alle. Kjære alle sammen, jeg håper alle i huset bak oss får med oss den klare beskjeden vi har til dem. Vi gir oss ikke før burene er tomme. Jeg håper dette blir det siste fakkeltoget vi trenger å gå i. Tusen takk for meg. Jeg er Heikki Holmås, og jeg er stortingsrepresentant her inne. Og jeg kommer til å stemme for å forby pelsdyroppdrett når det behandles i Stortinget i løpet av våren. Venner av minken, venner av reven, hallo dyre rettighetsforkjempere. Hallo alle dere som mener at verdier er viktigere enn penger. Jeg kjenner at jeg er glad for at jeg får beholde huden min i denne kulden på, i motsetning til de tusenvis av pelsdyr som får huden sin revet av for å tilfredsstille rike og forfengelige sine lyster. Hør på oss! Hør på oss foran Stortinget, alle dere rike forfengelige! Før du krever dyrenes hud, prøv å gi fra deg din egen. La dyrene få beholde pelsen selv. Men regjeringen fra Høyre og Fremskrittspartiet har vendt oss ryggen. De har lagt frem et forslag der for Stortinget om at det skal fortsettes med pelsdyroppdrett. Norge, jeg er helt enig. Norge tjener penger på pelsdyroppdrett, sier de. Og hvis ikke Norge tjener penger på pelsdyr, så er det bare noen andre som gjør det. Argumentasjonen deres er syltynn, men jeg kjenner den igjen. For når jeg sier det er galt å pumpe opp olje og ødelegge klimaet, så sier de, hvis ikke Norge gjør det, så er det noen andre som gjør det. Og når jeg sier det er galt å eksportere våpen til diktaturer, så bruker det til å undertrykke sin egen befolkning, så sier de, hvis ikke Norge gjør det, så gjør noen andre det. Men vi som står her, vi vet at det finnes verdier som er viktigere enn penger. Er dere enige? Hvordan vi respekterer våre dyr sier noe om hva slags samfunn vi er. Og hvordan menn respekterer kvinner sier også noe om hvordan samfunnet er. Og USA har nå fått en president som skryter av at han tafser på jenters underliv. Og det har utløst en epidemi i USA av unge gutter som tafser på unge jenter og begrunner det med, hvis Trump kan, hvorfor kan ikke jeg? Og det viser hvor ille smitteeffekten er av å gjøre noe forferdelig. Men i Norge så har vi her en enestående mulighet til å stå opp mot den høyreekstreme bølgen og smitte verden med noe som er bra. Vi kan forby pelsdyroppdrett og la det være en inspirasjon for pelsdyrmotstandere over hele verden. Er dere med? Bra! Og hvis Senterpartiet og regjeringen her inne i vår står sammen om å fortsette med pelsdyrnæringen og holde de ville dyrene våre i bur, kun for å rive av de hud og hår, da er vi som er samlet her, vi har et løfte til de. Hold godt på pelsen deres, for neste valg skal bli et pelsdyrvalg, og det valget, det skal vi vinne. Tusen takk for meg. Stå på!
Gode venner, jeg Freddy Øvstegård. Jeg nestleder I Sosialistisk Ungdom. Tusen takk for at det har kommet så mange her. Det nydelig å se. Fordi hvert år så blir 760,000 rev og mink avla frem og brutalt drept I Norge. I 2009 så undersøkte Mattilsynet 244 pelsdyrfarmer, og 86% av de ble tatt for brudd på regelverket. Og nå så har Høyre og FRP-regjeringen levert en stortingsmelding om det her, og den legger opp til mer status quo. Den går imot nesten 150,000 underskrifter og faglige råd for å avvikle industrien. Regjeringen har med den stortingsmeldingen her fredet en industri som tjener penger på dyrs lidelse. Flere pelsdyrfarmer blir gang på gang anmeldt for dyremishandling. Store åpne sår, bortrevet øre, bortrevet snute, øye, hale. Dette bare en del av det marerittet som hundretusener av dyr med helt ekte følelser gjennomgår hvert eneste år. Og har vårt budskap klart at mer status quo, det holder bare ikke. Vi har ventet alt for lenge allerede. Fordi vi vet at små poter ikke laget for å klemmes fast I kalde metallbur. De laget for å løpe I gresset sammen med de andre dyra. Så nå tida inne. Vi står her fordi vi vil ta kampen for et varmt samfunn der det ikke lov å tjene penger på dyremishandling. Og jeg ble med I Sosialistisk Ungdom, fordi jeg tror på et samfunn der vi tar vare på hverandre. Uansett om man fattig eller rik, svart eller hvit, dyr eller menneske, alle har krav på den samme respekten. Jeg tror at måten vi behandler de svakeste på, de som ikke har sine egne stemmer, det hva som definerer oss som samfunn. Derfor så må vi forby pelsdyrindustrien, og vi må forby import av pels. Fordi vi mange, og vi sterke. De skal høre oss bak der. Vi har ikke tenkt å tape. Kampen fortsetter. Først vil jeg på vegne av Rødt takke alle dere som engasjerer dere mot pelsdyrindustrien. Det finnes bare ett ord for det dyrene utsettes for. Dyremishandling. Rødt sitt standpunkt tydelig. Vi vil avvikle hele pelsdyrindustrien. Og grunnen at det opptreden I seg selv som påfører dyrene lidelse. Pels unødvendig luksus. Mennesker har ikke behov for pels. Vi kan ikke tillate å utnytte andre for egen nytelse, om det dyr eller mennesker. For en rødrev det naturlige revir opp mot 10 kvadratkilometer. For en mink det 2,5 kilometer langs et vann eller en elv. I pelsdyrindustrien må både minken og reven I stedet leve I nettingbur på cirka 1 kvadratmeter hele sitt liv. I bur får dyrene minimalt med plass og ingen mulighet til naturlig atferd. Det fører til tvangsatferd, frustrasjon, sår og skader. Derfor hjelper det ikke med nye regler, flere kontroller, eller bedre sertifiseringsordninger. Når dyrene lider I tvang I bur, det burene som må vekk. I denne saken var den rødgrønne regjeringen like handlekraftig som en husflue. Den borgerlige regjeringen som vi nå har, ikke det spor bedre. Vi må gi dem klar og tydelig beskjed. Vi lei av tomprat. Nå krever vi handling. Jeg vil
ønske Noah og alle som jobber for dyrs rettigheter lykke til I den videre kampen. Og vi Rødt er klare for å stå helt til vi har forbudt hele industrien. Vi gir oss ikke før dyremishandlingen tar slutt. Takk for meg. Det burde ikke være nødvendig, men I dag samles vi over hele Norge for nok en gang å si ifra at pelsdyrnæringen burde avvikles. Fordi for rød ungdom så dette veldig enkelt. Vi vil avvikle hele pelsdyrnæringen. Det er dyremishandling, og det kan vi ikke akseptere. Det nå over 30 år siden Stortinget vedtok at de ville vurdere å avvikle pelsdyrhold dersom det ikke skjedde vesentlige forbedringer når det kommer til pelsdyra. Dere som står her I dag, dere vet at de forbedringene de har ikke funnet sted. Etter 13 år med fakkeltog mot pels har mye skjedd. Det et klart flertall I befolkningen for å avvikle pelsdyrindustrien, og det på grunn av dere. Men selv om befolkningen for å avvikle pelsdyrnæringen, så ikke politikerne det. Fordi denne måneden så kom den nye pelsdyrmeldingen til Stortinget, som sier at de skal legge opp til enda mer pelsdyrdrift. Det et tilbakeslag for alle oss, men vi gir oss ikke, eller hva? Norske pelsdyrvernere har gjort en fantastisk innsats. Dere har beveget partiene I riktig retning. Nå må målet være å bevege partiene fra ord til handling. Det er et knapt flertall på Stortinget for å beholde pelsdyrnæringen. Men det flertallet, det kan snus. Derfor må vi fortsette kampen. Målet om et forbud mot pelsdrift I Norge innen rekkevidde. Det vår egen innsats som avgjør om vi kommer I mål eller ikke. Rød Ungdom vil gå hele veien for å avvikle pelsdyrnæringen. Dere med oss? Så stå på videre, og la oss ikke gi oss før dyremishandlingen tar slutt. Tusen takk! God kveld. Tusen takk for at dere kommet. Jeg har hørt at det 26 sånne demonstrasjoner som dette, og dere en kjempedigeren, men det altså store demonstrasjoner over hele landet, enda en gang, for å slå fast det enkle faktum. Pelsdyrnæringen har ikke noe I et moderne, sivilisert samfunn å gjøre. Vi jobber med noe veldig alvorlig. Vi jobber med å utvikle Norge til et samfunn som skal være et bærekraftig samfunn, et trygt samfunn, et samfunn basert på gode verdier, og det vil si et samfunn som lever I balanse med resten av livet på jorda, Et samfunn som klarer å komme til forståelse med det øvrige livet som hører til på denne planeten, som vi avhengig av, og som vi skal respektere. Det det som kalles det grønne skiftet. Og vi får ikke noe grønt skifte. Vi får ikke noe bærekraftig, balansert samfunn hvis vi ikke behandler livet rundt oss på en anstendig måte. Og da det veldig enkelt å vite hvor vi skal begynne. Vi skal begynne der hvor det verst, og der hvor vi raskest kan gjøre en endring. Og det ingen tvil om hvor det Det I pelsdyrnæringen I Norge. Den hører ikke hjemme her. Den skal bort. Den I strid med norsk Den I strid med norsk lov. Den I strid med alt vi vet rent faglig. Den I strid med elementær vett og forstand. Man putter ikke avanserte, krevende, nysgjerrige dyr inn I små hummerteiner og lar dem være der resten av livet og påstår at de har det bra. Som mange andre har vært inne på, og som vi skal gjenta og gjenta og gjenta,
så skal denne næringen bli avviklet, og den kommer til å bli avviklet. Det bevegelse på Stortinget, det flere og flere i folket, i selve landbruksnæringen, som skjønner at dette må vi bort fra. La oss håpe at dette blir en av de aller, aller siste demonstrasjonene, og vi behøver å stå her og be stortingsflertallet og regjeringen ta til vettet. Det vettet vet vi hva er. Ikke mer pelsdyrnæring i Norge. La oss bruke kreftene våre på noe mer fornuftig. Slutt å flå rev. Slutt å putte mink i bur nå. Hei alle sammen. I fjor så sto jeg her og sa at tålmodighet er en dyd. Men jeg mener det er berettiget at vi som kjemper mot pelsdyrnæringen har en tynnslitt tålmodighet. For jo lenger vi er tålmodige, desto lenger må dyr lide unødig i Norge. I fjor så sa jeg også at jeg var sinna, og jeg er fortsatt sinna. For i år så var vi så nære. Vi var forventningsfulle til den stortingsmeldingen om pels som kom for noen uker siden. Men fikk vi det som vi ville? Nei! Og det er skuffende. Men jeg har ikke mistet motet. Jeg er fortsatt forventningsfull. Jeg tror at noe stort er i ferd med å skje, og at noe er i emning i høst. Det finnes nemlig representanter i regjeringspartiet Høyre sin programkomité som tar til orde for avvikling av pelsdyrnæringa. Og som gjør det med utgangspunkt i etiske begrunnelser. Og som sier det høyt på TV og på radio og i avisa. Og det, kjære venner, er stort. Jeg vil at dere skal tenke på at for meg som medlem i Miljøpartiet De Grønne så koster det ikke noe å stå her og tale pelsdyras sak. Men for et programkomiteemedlem i Høyre så koster det noe. Og derfor så vil jeg i år dedikere min appell til Tina Bru i Høyre sin programkomité som kjemper pelsdyras sak. Og jeg vil takke alle dere som stiller opp år etter år og sakte, men sikkert, beveger politikken i riktig retning. Og så vil jeg mane til kamp, igjen, for minker og for rever, og for alle de andre dyra som lider i norske sirkustelt, under norsk rovdyrpolitikk, og under menneskets mangel på forståelse for dyrs evne til å føle både glede og smerte. Grønn Ungdom står sammen med dere. Takk.